hvis vi skal kjøre, hvis det er rimelig bra snøfall, så går det tre og en halv, kanskje fire timer. Og vi må kjøre kanskje to runder først og tråkke før vi setter spor. Så det går, 3-4 timer i maskin, glatt, når vi setter å kjøre. Her er jo trangt. Det er jo bare plass til én mann inne. Ja. Ny teknologi, som Tore sier, det er jo enklere å kjøre. Vi får ratt på den vi har. Og du kan kjøre den i kvittskjorta, men det kunne vi ikke gjøre før. Da måtte vi ta kjellresen på oss. Det blir nok julaften for hele Bjerkvik-turen. De siste årene har det vært krevende, brukt mye tid på å reparere den man hadde. Vi ønsker at Bjerkvik igjen skal fremstå som et vintersportsarrangør, som alle snakker om de fantastiske forholdene det er i sporet i Bjerkvik. Derfor har vi bestemt oss i Sparebanken Narvik å bidra til at dugnadsgjengen kan få en enklere hverdag og bedre utstyr, slik at de i fremtiden kan levere perfekte spor under de fleste værforholdene her. Så Lisbeth har en gavesjekk her, som hun ønsker å overrekke til lederen i idrettslaget. Og den er på 1 000 000 kroner fra Sparebanken Narvik. Den här gaven, den vill sätta spor efter sig. Den betyder att vi kan presentera Bjerkvik idrettspark från sin bästa sida. Med nypreparerade spår till en vär tid oavsett förhåll. Det är något som vi har varit känt med i alla år. Men det är klart med gammalt utstyr och att det vart dugnadsgäng som börjar bli upp i åren, så trenger vi förnying också vi. Det betyr alt for idretten og folkehelseaspektet. Så håper vi at mange fra hele regionen kommer å bruke dette.